Velkommen til live fra Bergen. Ja, det er julestri og korona og mye å tenke på for alle. Likevel har du satt av tid til å være sammen med oss i kveld. Det er vi veldig takknemlige for. Har du begynt på julehandelen, Bjarte? Ja, jeg har det jo sånn som mange menn, at det er altså konen som tar seg av det. Og hun er godt i gang, så jeg har ikke så mye å tenke på. Nei. Du, Linn, du pleier å være tidlig uke ute. Jeg har begynt. Du har begynt, ja. Jeg er egentlig nesten ferdig. Det meste er kjøpt og pakket. Men du får ikke din julegave før neste tirsdag, for det er da vi har vårt siste program. Ja, det betyr at jeg også har tid tirsdag ettermiddag, altså om en uke, til å kjøpe din. Det høres bra ut. I kveld så får vi en gjest i sofaen. Han heter Runar Gjertsen, og han er rektor på Bibelskolen i Bergen. Ja, vi gleder oss til å bli kjent med han, og vi skal snakke om et helt spesielt tema. Mer om det altså om noen minutter. I tillegg så skal vi innom nyhetene, og vi får dette av vår menighet og mange andre godbiter i løpet av kvelden. Ja, og da er det vel best å sette i gang. Ja, jeg får si som i en gammel Jan Eggum-sang, men da er det på'n igjen med korona denne gangen. Ja, det er det, dessverre. Det kom nye restriksjoner i dag, og statsminister Støre han sier det at julen den blir ikke som normalt. Så vi må bare innstille oss på at nå er det bare å på med munnbind igjen. Og dette her omikron-viruset er mye mer smittsomt. Og det er hele grunnen til at de er nødt til å stenge landet ned igjen. Og så regner de med at det faktisk allerede har spredt seg til de fleste deler av landet. Og grunnen til at vi må stenge ned igjen er for å unngå overbelastning på sykehusene våre. Det er ikke plass til alle hvis alle blir syke samtidig. Og vi vil jo ikke at noen skal dø i dette her. Så det jeg skjønner, vi skjønner jo at vi må stenge ned, men det er jo kjedelig. Ja, det er det. Men det som de sa i dag på pressekonferansen, det er at i julen så kan vi en gang ha besøk av 20 gjester. Eller så kan vi ha 10 gjester utenom de vi bor sammen med. Så det blir jo feiring, selv om det er noen grenser på den feiringen da. Ja. Og så må vi holde 1 meter til alle mennesker hele tiden som vi ikke bor med. Så den meteren er skikkelig tilbake igjen. Men når det gjelder menighetene våre, så må vi igjen ha munnbind på oss når vi ikke kan holde 1 meter når vi går inn i gangen og sånne ting som det. Og så de store menighetene, der de kan samle 600 mennesker. Men de må være inndelt i 3 ulike kohorter med 200 i hver, og det må være 2 meter mellom hver kohort og sånne ting som det. Og andre menigheter, de kan være 50 mennesker samlet. Men da må de også ha 1 meter imellom hver, og det er ikke plass til på alle bedehus. Nei, det er jo heldigvis sånn at mange menigheter har trent seg på dette, så, og det kommer ikke helt overraskende på folk, men det var ikke dette vi ønsket nå rett før jul. Et par søndager i advent igjen, og julegudstjenester og alt som står for tur, pluss julekonserter og alt dette. Så det var veldig dårlige nyheter, men vi får stå han av, som de sier, og komme oss gjennom det. Ja, og de var, men Støre var veldig tydelig. Han sa det, ta vaksin, sa han. Og Raymond Johansen, han er byrådslederen i Oslo, han tryglet folk som ikke hadde vaksinert seg om å vurdere det en gang til. Ja, det tror jeg vi må slutte oss til. Det er frivillig å ta vaksine, det er et viktig prinsipp, men det er å anbefale. Jeg må innrømme det at korona har vendt meg til, men når du sa statsminister Støre, det har jeg fortsatt ikke vendt meg til. Ja, sånn er det. Men når vi snakker om politikk, Bjarte, det er 2 partier som nærmer seg hverandre. Det er partiet De kristne og demokratene. Ja, det stemmer. Norge i dag meldte det på vår hjemmeside idag.no. Der kan du lese hele saken. Det handler om at PDK og demokratene har gått sammen om et politisk manifest, der de gjør rede for en del saker som de har felles syn på.
Det handler mye om internasjonal politikk og overnasjonale ting og så videre. Så det er foranledningen, og så har vi intervjuet partilederne for begge partier. Partileder Geir Ugland Jakobsen i Demokratene, som tidligere var i Fremskrittspartiet, han var veldig tydelig på at det kan være snakk om en full fusjon av disse partiene. Altså at PDK og Demokratene blir et nytt og samlet parti. I tillegg så kan det være snakk om valglister og alt imellom. Mens partileder i PDK, Erik Selle, han ville ikke akseptere det uten videre, at det var snakk om fusjon. Vi får se hvordan det blir etter hvert som det går frem. Jeg tror med den utviklingen PDK har hatt, vi skal snakke om de, der de har hatt en nedgang i oppslutning fra et valg til det neste, at dette kan være strategisk klokt. Så vil det selvfølgelig være forskjellige politiske synspunkter, men hvis ikke PDK gjør noe med den strategien som de har, så er det grunn til å forvente at de fortsetter å synke ved neste valg. Gjør de noe annet, så kan jo de kanskje oppleve noe vekst, at de kan få løst et nytt potensiale. Og så er det jo sånn at hver for seg så hadde de henholdsvis 1,1% hos Demokratene og 0,4% hos PDK. Slår de seg sammen, så skulle jo det utgjøre 1,5, hvis vi bare tenker matematisk. Og kanskje det kan gi potensiale for vekst. Vi vet at Demokratene var inne på flere målinger i Vest-Agder, for eksempel, som gjør at det faktisk kan være et potensiale for et parti. For KrF tror jeg også dette vil være godt nytt, fordi at det vil jo synliggjøre veldig klart at PDK ikke lener seg mot sentrum. Nå finnes jo det mange kryssende politiske akser, så det er kanskje litt enkelt å snakke om det, men det vil jo fremstå mye mer som et parti til høyre, og kanskje gjøre det enklere for KrF å konsentrere seg om det som er deres tradisjonelle velgersegment. Det vil jo vise seg. Men den saken kommer vi selvfølgelig til å følge på i våre kanaler, på idag.no og i papirutgaven og her på programmet. Ja, men skulle det bli sånn at PDK og Demokratene fusjonerer og blir til ett parti, hva skal de hete da? Ja, det går jo an å kalle de for Kristendemokratene, for eksempel. Da vil jo de stjele en del av KrF sin identitet. Eller bare Pedikratene, kanskje. Hvem vet? Pedikratene, ja. Den er fin. Ja. En annen ting, Bjarte, det er at Rema Norge etablerer bibelskoler forskjellige steder i Norden. Og de er også opptatt av å støtte lokale menigheter. Brad Spangler, må vi si det riktig her, Brad Spangler, han er leder i Norge. Og han vil at vi ikke skal tro at Gud har sluttet å gjøre noe i vår tid. Se her. For one, I think that we have to be careful what narrative, what story we listen to, because if you just listen to news and what the world says, they say Christianity is on the decline. And you can see that statistically in certain churches and numbers, but there is revival happening in so many places that you just won't hear about it. And I know of different grassroots movements here in Norway, in Bergen, people going out who are bold, who want to share the gospel. But I definitely think Christians have to stay focused during this time on our mission, which is the Great Commission from the Lord, to go out to every nation, make disciples, to continue to, you know, learn about the Bible. We really believe that if people have a better understanding of the Bible, it'll help them move forward with God's plan for their life. So that's my encouragement to Christians, is find out what the Bible says about you, find out what it says about God. And the more we understand what the Bible says, the easier it becomes to live our faith out loud in a society that is really anti-gospel in many ways. Ja, dette er altså en del av et større intervju med Brad Spangler, som ligger på idag.no, det kan du lese. Og hvis du lurte, Rema Norge har altså ingenting med matvarekjeden å gjøre. Det er rett og slett en filial av et arbeid som er veldig kjent internasjonalt, fra trosbevegelsen og borte i Tulsa, Oklahoma, der ligger opphavet til Rema og Kenneth Hagin og så videre, for de som er godt kjent i den verden. Linn, forrige uke så presenterte vi en helt ny bok som du har skrevet, og det ble veldig respons. Fortell.
Ja, det ble det. Det er mange som har bestilt boken min, og det er veldig kjekt. Og denne boken, den passer for alle som trenger hvile, som trenger å motta tilgivelse og god samvittighet. Så hvis du ønsker det, så kan du bestille denne boken, og den informasjon, og litt mer om informasjon om boken, det kommer her. Det kommer snart. Jeg har skrevet en poetisk fortelling som er ment til å gi hvile og trøst. Og min bønn er at boken skal gi legedom og god samvittighet til den som trenger det. Vingehvile er en bok som du ikke skal haste igjennom. Det er meningen at du skal ta god tid og bruke tomrommene og mellomrommene som er mellom setningene. Den hellige ånd er i dine tomrom. Boken er poetisk og er skildret gjennom blikket til en eldrende småfugl som heter bestemor. Og den passer spesielt godt for deg som trenger å la bekymringene fare. For hun ser på livet og på familien sin fra sitt aldrende blikk. Og jeg har malt akvarellene som er i boken, og jeg håper at du liker den. Ja, det var mange som bestilte boken under forrige sending, og det kan du gjøre igjen. Og så, Linn, har du invitert til en egen, et eget event knyttet til denne boken og kunsten om noen dager. Fortell. Ja, jeg skal ha kunstutstilling og boklansering. Og jeg slår det hele sammen i Åsane kirke. For de som vet hvor Åsane er utenfor Bergen. Og der stiller jeg ut mine akrylmalerier, og samtidig så skal jeg selge denne boken Vingehvile. Så oppe på skjermen så står det tidene for hvor tid jeg har åpen utstilling der. Så da er du veldig hjertelig velkommen hvis du er i nærheten. Kan du komme og kikke på kunst, og lese dikt, og vurdere boken? Så ja, så det er om ikke så veldig lenge. Mindre enn 2 uker. Fantastisk. Det blir en begivenhet. Kanskje vi ses der på altså utstilling og boklansering. I Åsane Nye Kirke ligger midt i Åsane der med Åsane Senter. Hvis du ikke er veldig godt kjent her, så kom på besøk der. Men du, Bjarte, du er klar med en ny podcast. Ja, jeg kunne godt tenke meg å skrive en bok, men jeg er ikke så flink som deg, så da blir det bare podcast. Men vi har altså en ny podcast som lanseres nå med Jarle Mong. Og han er en fotballspiller fra Bryne og en slags lokal kjendis på Jæren og skribent mye ute i lokalavisen. Og vi har snakket mye om Jæren og Klepp, Bedehus og det som rører seg der. Så jeg har snakket med han i denne podcasten om at det begynner å bli trangere i samfunnet. Jeg spurte ham blant annet hva han ser for seg skjer hvis denne samfunnsutviklingen får fortsette uavbrutt. Ja, det er et spørsmål som jeg tror mange tenker på og er opptogen av. Jeg tror jo hvis det ikke blir en brudd i denne utviklingen, det fortsetter i lokomotivet bare durer videre i det samme sporet, så tror jeg at vi kan si takk og farvel til en del av de privilegiene som vi tross alt har hatt, vi som har vært kristne i Norge. Og en del, som jeg jo sier, at jeg tror at vi ikke har hatt godt av en del av de privilegiene. Så jeg tror, så for meg er det litt sånn ambivalent. Det med penger og denne støtten, det er det som bekymrer meg minst, egentlig. For det er ikke det som på en måte, det er i hvert fall ikke grunnen til at jeg har engasjert meg i denne saken. For det er jo en helt, det handler mer om prinsipp, og det at vi som kristne har et kall til å avsløre løgn og fortelle sannheten, ikke noe med økonomi å gjøre sånn sett. Jeg tror vi er veldig godt av å kutte det sugerøyret til staten i forhold til økonomisk støtte, og at vi innser at den virksomheten som vi holder på med, det er vi nødt til i mye større grad finansiere på egen hånd. Vi er veldig begeistret, Bjarte, for den nye spalten vår. Dette er vår menighet. For hver uke så får vi bli kjent med nye menigheter på nye steder. Hvem er det vi skal treffe i dag? Ja, vi skal til Stavanger og en menighet som heter Kristen Tjeneste. Se her.
Da vil jeg ønske deg velkommen til menigheten Kristen Tjeneste, som holder til ute på Forus mellom Sandnes og Stavanger. Og jeg tenkte å ta dere litt inn også, så dere får se litt hva som skjer her inne. Så velkommen inn. Da har vi kommet inn i møtesalen til Kristen Tjeneste. Her er det god plass for alle som har lyst til å være med oss på gudstjeneste på søndagen. De starter klokka 11. Gudstjeneste hver søndag. Utover det så driver vi også barne- og ungdomsskole. Har søndagsskole også hver søndag for aldersgruppene. Og vi har ungdomsarbeid på fredagene. Der vil jeg gjerne trekke frem noe som vi kaller for TNT, som vi har annenhver fredag, som er for teens and tweens, altså de mellom 5. til 8. klasse. Utover det så driver vi misjonsarbeid både i Pakistan og har kontakter i Syria, så vi har ikke bare øynene rettet på oss selv, men vi har også rettet ut mot hele denne verden som vi er en del av. Jeg heter Kristian Aasland, jeg er pastor her sammen med kona mi Gunnbjørg, og utover det så vil jeg si at vi er en menighet med alle generasjoner, fra de eldre til de helt yngste. I tillegg så er vi også nok så internasjonale, vi har medlemmer og folk som besøker oss. Jeg tror vi snakker om 15-20 forskjellige nasjoner som vinner å bygge her. Det setter vi veldig stor pris på. Og til slutt vil jeg bare si velkommen til oss hvis du har lyst til å besøke oss. Vi er Kristen Tjeneste, som sagt. Vi er tilknyttet pinsebevegelsen i Norge. Men du er velkommen. Om du er vant til å gå i kirke eller ikke, så er du like velkommen. Det var altså menigheten Kristen Tjeneste i Stavanger. Vel verdt et besøk, en veldig fin menighet. Hvis du vil at vi skal presentere din menighet her på programmet, så send oss en mail. Da kan du bruke e-postadressen live@idag.no. Og så kan vi kommunisere litt med deg om hvordan det der skal gå til. Mange av oss var på gudstjeneste på søndag, og noen steder så var det koronarestriksjoner allerede da. Ja da, det var på en måte den første koronagudstjenesten på en god stund. Og jeg var på møte i min menighet i Tabernakle, Bergen, og snakket litt med min pastor, Benjamin Jensen, om hvordan han syntes det var å være i gang igjen med nye restriksjoner igjen. Se her. Høy ord, enkla syn fra sky, Kristoffer. Ja, pastor Benjamin Jensen, da har du gjennomført koronagudstjeneste. Det er på han igjen. Hva tenker du? Det er veldig kjipt. Må vi si egentlig. Vi hadde vel kanskje håpet at vi skulle slippe med registrering og forskjellige ting. Men vi vil heller gjøre det og kunne samles enn å på en måte avlyse, så vi måtte snu oss rundt denne søndagen her og bare lage igjen check-in-lister, at folk kunne melde seg inn på forhånd, og så har vi også gitt mulighet til å kunne melde seg på i døra i dag. Men selvfølgelig, det er jo mye raskere hvis man har meldt seg på forhånd til å kunne ha det mye mer smooth i forhold til det, og som dere ser så har vi opprettholdt meteren, vi har munnbind som vi anbefaler når folk da går i benkeradene og mellom og etter møtene for at vi skal kunne ivareta best mulig. Til nå har vi heldigvis ikke hatt noen smitte i kirka, og det skal jo sies. Og jeg tror også det at vi setter vår ære i at vi tar vare på hverandre og bruker de retningslinjene som er for at vi skal kunne ha åpent gudstjeneste. Hva er tilbakemeldingene fra folk i menigheten når det nå var på igjen? Nei, altså, vi merker jo at noen er litt sliten av det. Samtidig så er de jo veldig glad for at vi har gudstjeneste, med at vi tar vare på hverandre og bruker de retningslinjene som er. Men merker jo etter hvert at det begynner å bli et metningspunkt i forhold til dette med koronatiltak. Så har det jo vært forslag om koronapass, inngangsbillett for å gå på møte. Hva sier du som pastor til det? Personlig er jeg ikke veldig for koronapass. Jeg forstår tanken, jeg forstår frykten og at det kan være en enkel måte å gjøre det på. Men så lenge vi har frivillighet i forhold til mennesker som ønsker å la seg vaksinere og ikke ønsker å vaksinere seg, så vet jeg jo det at også koronapass fungerer for de som ikke vaksinerer seg ved at de tester seg og så videre.
Men jeg tror vi har levd bra med å oppmuntre de som er syke eller har symptomer om å holde seg hjemme, og opplevde at folk respekterer det. Stort sett i hvert fall. Og på den måten så tror jeg at vi kan ivareta det likevel uten å skape en sånn A- og B-klasse i forhold til koronapass. Det er ikke bare tabernaklet i Bergen som diskuterer dette med koronapass. Det er det veldig mange andre menigheter som gjør også. Og Bjarte, dette har du mer om i, når du skal dele det som du har på ditt hjerte. Når noen tar til ordet for at norske menigheter må kreve koronapass av de som vil på gudstjeneste, er det tid for å si nei. Det er å gå for langt. I kveld kom tiltakene som skal stanse omikronsmitten. Heldigvis var ikke koronapass en del av oppskriften denne gangen, men dersom det blir en ny tilstramming, er dette et av alternativene som vurderes. Norske menigheter har vært veldig medgjørlige gjennom koronakrisen. Registrering, avstand, munnbind, antallsbegrensning og avlyste gudstjenester er noen av de tiltakene menighetene har bidratt med. I dugnaden for å bekjempe smitte. I perioder var menighetene i praksis stengt på grunn av antallsbegrensninger, samtidig som teater og kino og kjøpesenter har vært åpne. Regjeringens tiltak har rammet kirkene urimelig hardt. Og det vitner om stor velvilje at norske menighetsledere ikke har protestert høylytt det siste halvandet året. Det kan også være et element av servilitet inne i bildet. Kristne har lært seg å sitte stille og ikke rugge båten i vårt samfunn. Det kan nemlig argumenteres for at kirkene aldri burde vært nedstengt. Apotek, dyrebutikker og matforretninger holdt åpent. Det å gå til kirke er så sentralt i den menneskelige eksistens at det også kunne være tillatt, selv i den strengeste nedstengingsperioden. Det er et sekularistisk syn som ligger bak at kirkene har blitt nedprioritert til fordel for andre samfunnssektorer. I den amerikanske delstaten California har det vært åpen strid mellom guvernøren og menighetene. Guvernør Gavin Newsom har stengt kirker og til og med nektet folk å be og lovsynge utendørs sammen. Han hører til det demokratiske partiets mest sekularistiske, venstrevridde og verdiliberale fløy. Fra utsiden har det virket som om han har drevet kamp mot kristendommen med korona som påskudd. I Norge har vi klart å opprettholde tillit mellom kirker og statlige myndigheter. Den tilliten bør ikke forspilles av den ene parten. I jakten på å kombinere et mest mulig normalt liv i samfunnet med smittebegrensning, har koronapasset blitt presentert som et mulig tiltak. Noen av oss har måttet bruke det for å reise til utlandet. Og i flere land er det i bruk også for å regulere hvem som får spise på restauranter og gå på konserter. Koronapass har sine veldig betenkelige sider. Det må være frivillig å ta vaksine. Og denne friheten er ikke reell dersom man samtidig stenges ute fra samfunnet som uvaksinert. Samtidig er det mulig å forstå hvorfor noen forsvarer det, sånn som det har vært brukt til nå, vel å merke. Men staten skal ikke bestemme over hvem som får gå til gudstjeneste. Det er et steg for langt. Derfor er det viktig at norske kirkeledere nå sier nei til koronapassregimet. Kirken er et hellig rom, der mennesker kommer for å møte Gud og for å tilbe. Og vi har lang tradisjon i Norge for å respektere kirkerommets ukrenkelighet. Blant annet viser det seg gjennom asylretten. Staten skal ikke nekte noen å komme inn i kirken i bytte mot at de må ta en sprøyte eller testes for sykdom. Norske menigheter har vært med på dugnaden. I det store og det hele har det vært noen av de stedene med størst intern disiplin når det gjelder å følge smittevernsregler og anbefalinger. Det vil ikke endre seg i fortsettelsen. Men staten får ikke drive adgangskontroll ved kirkedøren.
Jeg tenker at for at vi skal vinne neste generasjon for Jesus, så må vi be. Jeg tenker det er veldig viktig å være en del av et fellesskap, et kristent fellesskap. Det viktigste for meg i livet er at mine barn blir med meg på veien til himmelen. Ja, vi drømmer jo om å få se mange mennesker frelst. Få se Gud virkelig berøre mennesker. Så jeg har oldeforeldre, besteforeldre som var prest, og mamma og pappa som kristen. Og da blir det veldig sånn stort for meg at jeg tenker at det er min plikt å føre denne arven videre. Jeg synes det er en veldig bra avis, rett og slett. Jeg tenker at vi trenger en kristen avis, i tillegg til vanlig sekulær media. Så det er veldig interessant å se det som Gud gjør rundt omkring i landet og verden. Ja, jeg synes avisen dekker veldig mye bra. Det første jeg leser, det er de personlige historiene. Jeg synes det er aller best. Det berører i hvert fall meg mest. Det beste med bladet er jo at det fronter de kristne verdiene. At det er veldig klart og tydelig i forhold til Bibelen og Guds ord. For å si det sånn, så mobber Tom min mann meg for at jeg leser mer Norge i dag enn vanlig medier. Nyheter. Sånn sier det finnes andre ting enn Norge i dag. Nå kan du også bli kjent med Norge i dag. Du kan prøve avisen gratis i 5 uker. Send SMS med kodeord PRØVE til 2030 eller ring oss på 55 92 29 00, så sender vi avisen til deg. Alt stoffet i papirutgaven og mye mer er også tilgjengelig i vår nettutgave i dag.no. Klikk deg inn på siden og prøv avisen på nett i 1 måned for 1 krone. Norge i dag er ikke som de andre. Hvis du vil være informert og bli inspirert, må du lese Norge i dag. Ja, det er Norge i dag altså. Vel anbefalt at du prøver den avisen. En annen ting som du må prøve, det er denne boken, Vingehvile, som er skrevet av kollega Linn Myhr, som vi snakket om her i sted. Den har fått en enorm respons bare den uken den har vært ute. Så hvis du vil være en av de som sikrer deg denne boken, så ser du på skjermen hvordan du skal gjøre det. Jeg satt her og så på boken, og så ser jeg jo at Håkon Fagervik har skrevet noen ord bak på boken, der han skriver følgende. Den poetiske boken Vingehvile rørte mitt hjerte da jeg leste gjennom den. Linn løfter i denne boken fram gode verdier i en tid der så mange av våre verdier vil skrotes i modernitetens jag. Les den, og ta gjerne barnebarna med deg inn i bestemors varme og gode verden. Det var altså Håkon Fagervik, evangelist i Nordic Harvest Mission, sin anbefaling av boken Vingehvile. Jeg har fått med meg en gjest i studio. Det er Runar Gjertsen. Velkommen til deg, Runar. Tusen takk for det. Ja, du er rektor på Bergen Bibelskole. Den siste tiden har du jobbet inngående med et tema som stadig dukker opp i nyheter og i kontroverser. Seksualitet, kjønn, alt som sirkler rundt det. Og det skal vi snakke om, men først må vi bli litt kjent med deg. Ja. Fortell din historie. Min historie? Ja, jeg er opprinnelig fra Bømlo, litt sør for Bergen, men flyttet derfra når jeg var 6-7 år på grunn av mine foreldre skilte seg. Og så flyttet vi, eller jeg flyttet til Bergen 1 år før faktisk, min mor og søster, fordi at hun skulle være ferdig med studiet og visste at hun skulle til Bergen, og så ville hun ikke at jeg skulle være på skolen 1 år, 1 plass, og så bytte igjen. Så jeg var faktisk i Bergen 1 år alene hos min tante, onkel og fetter og kusine der. Og da møtte jeg en av mine aller nærmeste kamerater, som var en del av kristenfellesskap. Og da, når vi blir bestevenner, så er det jo naturlig at foreldrene våre blir kjent. Og så var det litt sånn inngangen inn i menighetsverdenen. Og vi husker vi fortsatt kom på møte for første gang, og for oss som var kirkefremmed, så var det var et sjokk å oppleve frikirkelig sammenheng og se begeistringen for Jesus. Det var noe nytt.
Ja, men det er ikke godt, jo. Det er ganske godt å være kirkefremmed når man kommer fra Bømlo, en av de kristneste bygdene i landet. Ja, det kan man si. Når du var 12 år gammel, da hadde du et sterkt møte med Gud. Fortell om det. Ja, altså min mor var den som først tok imot Jesus etter en stund, og jeg så jo forandringen i henne, og jeg ble med sånn frivillig tvang på møtene, fordi at hun ville gjerne at vi skulle være med. Og så da satt jeg på bakerste benk med gode venner, og ikke helt skjønte hva som foregikk. Men jeg hørte en dag, så var det en som var fremme, så sa bare en sånn enkel setning som at, for du vet jo at Jesus døde og stod opp igjen for deg. Og det var et sånt øyeblikk der jeg egentlig hadde lyst til å bare reise meg opp og si, det må du si en gang til. For det traff meg så grådig, selv om jeg hadde hørt det veldig mange ganger før. Og da gikk jeg hjem den dagen og gikk på rommet mitt, og så sa jeg bare, Gud, hvis du finnes på den måten som jeg har hørt om så masse, la meg få lov til å oppleve det nå. Og så var det en opplevelse at Gud kom på rommet, rett og slett. Og jeg fikk et møte med Gud som gjorde at, ok, dette gir jeg meg til. Denne Guden ønsker jeg å kjenne. Så det var starten på en forandringsprosess med meg, rett og slett. Hva betydde menigheten for deg i disse tenårene som fulgte? Menigheten var, altså det var der jeg hadde de aller fleste av de jeg betegnet som nærme venner, og som jeg delte prosesser i livet, og det var de som jeg gikk gjennom i tykt og tynt med. Og som jeg delte det, ja, alle aspektene av livet, ikke bare de trivielle sidene, men evighetsperspektivet og opplevelsen av identitet, så går en prosess sammen. Så det er mange av vennene som jeg fikk da, som betyr mye i dag, fortsatt, virkelig. Vi skrur klokken litt frem. Jesus Revolution kommer til byen. For de av oss som var unge på den tiden, vi er noen hjemgamle, du og jeg, så var jo det en veldig begivenhet. Hva betydde det for deg og for menigheten, kristen fellesskap, som du hørte til da og hører til nå? Ja, altså det var jo mange parallelle prosesser som skjedde i den tiden på slutten av 90-tallet. Det var jo veldig mange av menighetene i Bergen som vokste, og var en spennende tid. Altså. Og i 1997 så skulle Stefan Kristiansen og Jesus Revolution, som det ble kalt, hadde jo en kampanje rundt om i Norge, og så kom de til Bergen, og vi som menigheter i Bergen kom sammen og ba sammen og for at vi skulle se folk møte Jesus på dette. Og så startet kampanjen, og vi hadde vært rundt på skolebesøk og snakket om Jesus, og det var stort rom for å komme rundt omkring og fortelle om dette, og invitere til dette Jesus Revolution-opplegget. Og når vi da hadde hatt disse kampanjedagene, så måtte vi utvide dagene, for det var så stor respons. Og etter cirka 10 dager så var det 180 ungdommer som hadde tatt en avgjørelse og gitt navnet sitt og ønske om å bli følt opp etter 10 dager. Det var litt sånn spennende kaosdager. Og en god del av de var det dere som fikk ansvar for? Ja, vi var jo blitt enige om på forhånd at det er viktig med relasjoner, så de skulle skrive opp hvem de kjente eller hvilken menighet de ville på en måte bli følt opp av. Og av de 180 så var det 140 av de som skrev opp Kristen Fellesskap. Og for oss som da var en ungdomsflokk på en 25-30, så var jo det et salig kaos. Kjempespennende. Veldig, veldig, veldig spennende. Du ville bli lærer. Ja. Og i den tiden så traff du Kristina, eller ja, som ble din kone. Fortell om den fasen. Ja, jeg gikk på lærerskolen på Landås, fordi jeg etter militæret fant ut at det var lærer jeg ville bli. Så møtte jeg, eller jeg hadde kjent min vordne, så får jeg si det sånn. Jeg hadde mye med familien hennes å gjøre, uten at hun var grunnen til at jeg hadde med familien å gjøre. Jeg var faktisk sånn bibelgruppeleder for brødrene hennes, og hadde mye med foreldrene å gjøre. Min familie hadde da flyttet tilbake igjen til Bømlo, og jeg var alene i byen eller med en søster. For meg var det veldig godt å kunne komme ut til de og ha sånne normale familiekvelder, lørdagskvelder med TV-pizza og godteri, og bare oppleve en normal familiekveld. Det var veldig godt, og så ble jeg etter hvert godt kjent med Kristina og tok initiativ
Hun sa nei, men sa ja etter hvert. Det er det viktigste. Ja, det er klart. Dere giftet dere og har fått barn og flyttet til Nord-Norge. Fortell om ja. Årene der oppe. Ja, vi var med i oppstarten av Kristent Fellesskap på Sotra først i 2002. Og etter tre år så opplevde vi at Gud ba oss om å flytte til Bodø. Vi har begge kjent på Nord-Norge faktisk før vi hadde møtt hverandre. Og snakket en del om det uten å spesifisere plass. Men så kjente vi bare at det var noen vi var i samtale med som ville reise til Bodø. Og vi kjente at det ville vi gjerne være med på. Så vi... jeg sa nei til en jobb som ny lærer. Flyttet opp til Bodø uten å ha... Vi hadde en plass å bo, fordi en venninne av meg hadde vært på visning, så vi ante ikke hvordan det så ut. Kristine hadde ikke kommet inn på studio hun ville. Jeg hadde ikke fått jobb. Og så reiste vi. Fordi Gud var sånn det. Så det var veldig spennende. Ja, for de som ikke er vant med det språket, eller den måten å leve på, når du sier at Gud bar dere om det, hvordan kom det til uttrykk? Det var jo en prosess. Altså, det er jo... prosess på den måten at vi tenkte at hva skal vi bygge avgjørelsen på? Skulle det være at alle ting var på en måte avklart av trivielle ting, eller holdt det at vi hadde en opplevelse av at Gud ga oss fred for å reise? Altså, det var vi ba over det, og så tenkte vi og snakket om det, og så kjente vi bare at gang på gang kom det tilbake til at jo, det var det vi skulle gjøre. Og så tenkte jeg, ja, men da kan ikke vi være her. Da må vi reise. Dere har plantet menighet, du jobbet som lærer, og så hamnet du i Utdanningsforbundet. Ja, etter hvert så flyttet vi fra Bodø etter en fireårstid videre nordover til Vestfolden. Og der åpnet det seg etter hvert en mulighet til å kunne jobbe aktivt, til å utvikle skole. For jeg var litt sånn... Jeg så at det var stadig ting som kom til mitt klasserom eller til skolen og alt sånt, som påvirket hverdagen min. Og tenkte jeg, her kunne jeg tenke meg å være med og påvirke de større linjer. Og da engasjerte jeg meg i Utdanningsforbundet og ble etter hvert valgt inn som hovedtillitsvalgt og lokallagsleder der og jobbet 100% i en 3-4 års tid. Så det var veldig spennende. Veldig gøy. Og så kom det en ny henvendelse, denne gangen fra Terje Dale, som er leder i Kristent Nettverk, som er overbygningen til Kristent Fellesskap-menighetene. Ja. De trengte en rektor i Bergen. Ja, ja det var en spesiell situasjon da vi rett og slett... det var mye reising i den jobben, og jeg tenkte... jeg ble spurt om jeg kunne stille på fylkesnivå, og det innebar enda mer reising, og det var ikke helt sånn... godt for familien, så vi måtte stille spørsmålet, hva nå Gud, hva gjør vi? Og bare 4 dager senere etter vi hadde begynt å rope til Gud, så ringer telefonen med et helt annet svar enn vi trodde det skulle være, nemlig spørsmål om å sette retning til Bergen igjen. Og etter en 10 dagers frem og tilbake og rope til Gud, så opplevde de det samme igjen, at den freden for å reise kom. Og da var det jo 3 barn og jobber og hus og barnehage og skole og alt som skulle etableres igjen. Og det opplevde vi virkelig at Gud la til rett igjen så vi kunne reise. Alt løste seg. Fortell om Bergen Bibelskole. Bergen Bibelskole, ja, det er jo en skole som har vært drevet av de forskjellige kristne fellesskapsmenighetene sammen. Kristent Nettverk da, som overordnet, som du sa. Og har drevet siden 1990. En skole som, med 1 klasse, en bibellinje. Vi er en av få bibelskoler opp til nylig. Jeg er glad for at det er mange bibelskoler nå som har gjennomgang av Bibelen bok for bok. Og vi har hatt det som kjerneverdi siden 1990 og frem til i dag. At vi går gjennom Bibelen bok for bok. Pluss 30% av bibelskoler er faktisk praksis å reise ut og ta i bruk alt vi fyller oss med av Guds ord og fellesskap. Så... De som leste Norge i dag forrige uke, de leste om deg og om det temaet som du har fordypet deg i den siste tiden. Seksualitet og kjønn, et tema som kristne frivillig eller ufrivillig svarer for hele tiden. Hva var din vei inn i dette fokuset? Ja, altså jeg har jo... på en måte så det har jo
møter oss jo i hverdagen gang på gang i forskjellige, sant? Nå har vi tre barn, og det er mange spørsmål som kommer der, det er en side, men så har vi også gått prosesser i Kristen Fellesskap, menigheten her i Bergen, av å høre historier av søsken imellom oss som synes det har vært tøft å kjenne på kamper i sin egen seksualitet, og så opplever at det er en medvandring, men det å finne gode løsninger og veier i dette. Så jeg sa jo noe som fort gjør at man får et spørsmål om ikke man kan være en del av svaret selv, og det er, jeg gikk til Terje og flere og sa at Terje Dahle og flere og sa at vi som har et mer og mer kontroversielt syn på dette, burde ikke vi også være blant de beste til å gi hjelp på området? Og da er det klart at da, det var jo begynt en prosess i meg der jeg selv måtte være en del av svaret på det. Så da ble jeg også spurt om ikke jeg kunne jobbe litt med disse tingene, meg og min kone da. Og det har vi virkelig gjort. Det handler om mer om mennesker enn det prinsipielle, har du sagt til meg når vi snakket om dette her. Hva tenker du da? Jeg tror at veldig ofte så ender vi opp med, spesielt hvis, altså i dag så er det jo sånn at de fleste av oss kan si at det handler om naboen vår og arbeidskollegaen og folk vi kjenner. Men vi skal ikke så veldig mange år tilbake der vi mye snakket om det prinsipielt, altså om de der ute, og ikke refererte det til som de nærmeste. Mens det er jo situasjonen i dag at vi kan ikke på en måte bare gå inn på det prinsipielt rent. Vi er nødt til å se menneskene, vi er nødt til å ikke gå på kompromis med hva Bibelen sier om det, men allikevel ikke glemme at vi må gå inn i en prosess og være reell nær i prosessen av å følge Jesus også på dette området. Fortell om dine samtaler med folk som for eksempel er tiltrukket av samme kjønn, eller har et konfliktfylt forhold til sitt biologiske kjønn. Altså, aller først så er det jo, jeg synes jo det er fantastisk at folk velger å komme og være sårbare og vise tilliten på den måten. Det er først og fremst et stort ansvar og et privilegie. Så det å oppleve at folk velger å dele det innerste som handler om dette sånn jeg kjenner på det. Jeg kjenner faktisk på en annerledeshet som jeg ser at Bibelen adresserer, og jeg vet ikke hvordan jeg skal håndtere det. Jeg har blitt veldig ydmyk i møte med det på den ene siden av å ta Guds ord på alvor, men hvordan skal det se ut i hverdagen? Hvordan skal radikal etterfølgelse av Jesus se ut på dette området? Og da blir jeg, det å bare tørre å stille spørsmål og si, få høre historien din, hva er reisen din så langt? Hva er det du lengter etter i etterfølelsen av Jesus og på dette, sånn at det kan ikke ta vekk radikaliteten, men kanskje styrke den ved å tørre å ta Guds ord på alvor og på dette, midt i en tid der ikke nødvendigvis det er det som løftes opp da. En av de tingene som er blitt mer og mer aktuelt, det er at folk som sagt har et konfliktfylt forhold til sitt biologiske kjønn. De mener at de er noe annet, og de ber om at vi som samfunn og som naboer og kollegaer bruker et annet pronomen. De kan være født som jente, og nå er de gutt og vil at vi skal kalle dem for han og bruke guttenavn og så videre. Og der har du valgt en pragmatisk tilnærming, eller du kan jo sette ord på det selv. Ja, her er det jo mange falsetter, holdt jeg på å si, og mange sider ved det, men jeg tror, altså hadde du spurt meg for noen år tilbake om hva skal jeg bruke pronomen som er ønsket, for eksempel av søsken eller andre rundt meg, så ville jeg nok fort tenkt at jeg er nødt til å holde på det som jeg opplever er sant og rett for at sannheten skal komme frem. Og jeg tror at det er noe som en ikke skal være, jeg skal jo ikke gå på kompromis med det hvis man kjenner selv at samvittigheten, det er et sånt samvittighetsspørsmål, men jeg tror at for min del når jeg hører historiene, når jeg leser om hvordan Jesus er villig til å gå langt i å være en medvandrer og ikke gå på kompromis med synd, men så er han radikal. Så nå når jeg har suttet i samtaler med flere folk på disse tingene, tenker, det kommer en søster til meg og sier, jeg,
Jeg har en familiemedlem som ønsker at jeg skal bruke et annet pronomen. Hva skal jeg gjøre? Så sier jeg, vi er nødt til å gå til Gud og be om hjelp, og hva skal vi gjøre? Og så opplever jeg bare at Gud gir meg et svar og sier at du skal bruke pronomene som er ønsket for å møte personen. Og så har jeg en annen situasjon, og da sier den at det var på en måte det som gjorde at det ble nærhet. Jeg hadde tenkt å lukke deg ut av livet mitt, var den tilbakemeldingen den personen fikk, og så bare plutselig var det nærhet som ikke nødvendigvis hadde blitt gitt hvis man hadde hatt en annen tilnærming. Så får jeg en akkurat samme situasjon, ikke så lenge etterpå, en samtale på identiske forhold. Og så gir jeg motsatt råd, basert på å rope til Gud, fordi jeg opplever at det er det jeg skal gjøre. Og så er det akkurat samme respons på motsatt tilbakemelding. At de faktisk sier jeg er nødt til å si det som er sant i møte med deg i den opplevelsen. Og så skaper det nærhet og fortrolighet og en medvandring. Så jeg tror det er en god ting å rope først til Gud. Uten å gå på kompromis med nødvendigvis spørsmålet knyttet til kjønn og biologi som referansepunkt, som jeg tenker Bibelen er veldig tydelig på. Her er det mye å si om det. Ja, og vi tar ikke den runden nå. Kristent fellesskap står for et konservativt syn, som du som bibelskolerektor også gjør, og Kristent fellesskap har vært mye i fokus rundt den saken. Men hva kan vi gjøre bedre, vi som møter folk som har det på den måten? Jeg tror at hvis vi tør å være mer relasjonell i tilnærmingen, og tør å bli... Jeg leser en bok for tiden som heter Messy Truth, som er en annen bok som heter Messy Grace, som jeg skrev først da, som handler egentlig om å tørre å bli det der... ikke usikre, men det er litt... messy på en måte, på engelsk. Litt rotete. Rotete. Og det handler jo egentlig om at vi rett og slett må tørre å stole på at Guds både sannhet og omsorg og trygghet også er nok til å tørre å bli i den usikre situasjonen på vei til en frihet. Så det å tørre å være den som faktisk stiller spørsmål, tørre å være den som sier «jeg blir her», selv om dette blir tøft, og selv om dette kan være sårbart, jeg tør å være sårbar med deg. Og det gjør at veldig, veldig mange flere kommer og sier, ja, men her kan jeg få lov til å være i en prosess av helliggjørelse, som handler om å bli mer like Jesus, og på dette området, og ikke bare oppleve at her kommer det enkle teologiske tygde svar, og så må du bare be det vekk. Jeg tror den medvandringen er viktig. Det går an å lese mer om det du har på hjertet i Norge i dag. Når du har arbeidet med dette, kan det komme noe ut av det, en bok, et arbeid som flere kan ta del i? Ja, om det blir bok, nå er det heldigvis veldig masse gode bøker skrevet. Du har både Sam Albury har flere bøker. Den mest leste boken på området er jo Is God Anti-Gay? En bok på bare 120 sider som tar for seg. Du har en bok av Preston Sprinkle som heter Embodied, som tar det som en kjønnsidentitet. Eller People to be Loved, Why Homosexuality is Not Just an Issue. Du har jo Espen Ottosen som har en bok som heter En annerledes vei. Så det finnes masse gode ressurser. Så her er det mye å vise til. Runar Gjertsen, tusen takk for at du kom i studio. Vi må bare henvise, vi kunne snakket lenge, men vi må henvise til Norge i dag, det som du har skrevet der. Lykke til videre, både med Bibelskolen og med arbeidet på dette veldig, veldig viktige området. Tusen takk. Ja, da får vi Guds ord fra Linn. Jeg skal begynne med å lese en bønn til Gud som vi finner i Salmenes bok. Vend deg til meg og vær meg nådig, for jeg er ensom og hjelpeløs. Ensomhet er et tema vi sjelden snakker om, og det er litt tabubelagt. Det er sårbart å sette ord på at man er ensom. Og denne bønnen vi leste er skrevet av kong David. Han var ensom og hjelpeløs. Selv i sin fremskutte offentlige rolle, så var han ensom. Og når vi kjenner på ensomhet, så er det også lett å kjenne seg hjelpeløs.
Det er sårbart og vanskelig å få gjort noe med situasjonen. Da er det godt at vi kan be til Gud, sånn som David gjorde, og nevne vår ensomhet for han. Men jeg har lyst til å oppfordre oss til å gjøre noe enda mer også. For en tid tilbake så fikk jeg høre et vakkert vitnesbyrd fra en av menighetene i landet. Og i menigheten så gikk det en kvinne i 60-årene. Hun var enslig og hadde aldri vært gift, og hun hadde ikke noen barn heller. Og så skjedde det noe veldig fint. En yngre kvinne som var kommet til Norge fra utlandet, hun la ut en etterlysning. Hun ønsket seg en morsfigur i livet sitt. Hun hadde hatt en dårlig oppvekst i sitt hjemland og lengtet etter morskjærligheten. Og denne yngre kvinnen etterlyste aktivt noen som kunne være hennes norske mor. Og den eldste av kvinnene responderte. Hun som ikke hadde fått sin egen familie, hun vervet seg til å bli en mor for den utenlandske kvinnen. Ikke det vakkert? Egentlig så har vi to ensomme kvinner her som finner sammen og begynner å bygge en familierelasjon. For den eldste kvinnen så må det ha vært kjærkomment å få lov til å dra omsorg for en yngre kvinne som trengte råd og veiledning, og ikke minst et åpent hjem der hun bare kan komme. Hun har masse oppspart kjærlighet lagret inni seg for akkurat en sånn viktig oppgave. Og for den yngre kvinnen så må det ha vært fantastisk godt å få en mor i menigheten. En mor som er kjærlig og hjelpende og tilgjengelig. Når hennes egen mor var langt borte og ikke hadde evnet til å ta seg av henne på en god måte, må dette ha vært fantastisk. Den nye familierelasjonen som oppstod nylig i en av disse våre menigheter, skjedde kun fordi en av dem våget å sette ord på sin ensomhet. Ensom og enslig er to helt forskjellige ting. Derfor er det vanskelig å oppdage om noen er ensom. Og da er det nødvendig at noen setter ord på sin ensomhet til menigheten. Har du kjærlighet til overs? Har du plass ved ditt kjøkkenbord til en til? Hvorfor ikke annonsere det i et menighetsblad eller på menighetens Facebook-gruppe? At du er en morsfigur eller farsfigur som gjerne kan dra omsorg for noen som trenger et åpent hjem å komme til. Eller kanskje du søker en søster eller bror eller besteforeldre. Vær frimodig, strekk ut en hånd. Og Bibelen sier, en venn viser alltid kjærlighet. En bror er født til å hjelpe i nød. Og til deg som er ensom, vær frimodig. Kanskje sitter det noen i menigheten, eller i den andre menigheten, som lengter etter å få være med akkurat en som deg denne julen. Og til deg som har hjerterom, tilby din omsorg. Kanskje noen i nærheten trenger akkurat ditt vennskap og din varme denne julen. Når to som er ensomme finner sammen, så er de ikke ensomme lenger. Linn, vi trenger hverandre, og kanskje det er noen du kan strekke deg ut til der du er. Det var flott å høre samtalen med Runar Gjertsen. Han ga oss mye å tenke på, og han lærte oss nye ting. Dette var sesongens nest siste live fra Bergen. Vi er tilbake om en uke med siste sending før jul. Ja, men gjennom julen så kan du få lov til å vende deg til idag.no, for der vil vi fortsette å legge ut nyheter gjennom hele juleferien. Det stemmer, og du kan få Norge i dag tilsendt hver uke i 5 uker gratis hvis du sender en tekstmelding med kodeord prøve til 2030. Og det er jo samme adresse som du, eller samme nummer som du sender til hvis du vil bestille boken Vingehvile. Da sender du kodeord bok. Og så eventuelt skriver du hvis du vil ha mer enn en, så må du skrive 2, 3, 5 eller 10. Men i hvert fall, bok til 2030, så kan du få denne boken Vingehvile tilsendt som Linn har skrevet. Ja, vi skal straks gå over på Facebook Live sammen med vår gjest Runar Gjertsen. Og jeg gleder meg ekstra til det, for jeg har gått i klasse med han på ungdomsskolen. Ja, og det blir et gledelig gjensyn for deg, og så er vi som sagt tilbake med gledelig gjensyn neste tirsdag også.
Det er vi, og det er vårt siste program før jul, så da håper vi at du blir med oss da også og setter av den kvelden. Det er, ja, vi skal rett og slett gi oss der. Takk for i kveld. Bli med oss over på Facebook Live, der vi skal møte Runar altså. Og så er vi tilbake igjen her, da blir det julegave på deg, Linn Myhr. Ja, det var beroligende. Da sier vi tusen takk for i kveld, og på gjensyn neste tirsdag.